Eller spesiell jakke. Kakleklær mjuke og gode klær i friske farger med spreke detaljer. Du syr også helt personlige ullkoffer. De fleste av modellene som vises til salgs. Og kakleklær kan også bestilles etter mål og egne ønsker til farger og applikasjonsfigurer. Anne, Helene og Ingrid. Jentene har på seg kåper av ullfilt med selvportrett filtret på. Kåpene kan bestilles med egne tegninger på. Vi syr dem i god størrelse, så det kan vare lenge. Kjolene jentene viser en blomsterkjole i velur med blomstrete gamle sekketøy i armer og på applikasjoner. Begge disse stoffene har kakler fått hentet fra Lampa modell. Dette dynetrekk som en gang har prydet hotellrommet på Lampa. Og nå lever det videre som bakklær. Nydelige stoffer. Tusen takk for alle skattene jeg har fått lov til å ta med derfra. Ikke jeg, da. Her kommer Halvor. Her har vi André. Han nevnte oss selv at vi måtte ha med at dette var sporty greier.